Latter podcast. Ja, velkommen til en ny utgave av Latter podcast i dag med Henrik Farnli og Tommy Steine. Velkommen begge to. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Har dere det bra? Ja, har dere det? Vi har det fint sammen. Han har funnet ut at vi har det bra, ja. Så det en veldig god start. Det et godt utgangspunkt. Ja. La oss starte med det som kanskje kan vise seg å være 2016s morsomste tabbe. Ja. Vi har kanskje fått den allerede i februar, nemlig Romerikes Blad, som for noen dager siden skrev en seriøs politisk kommentar om situasjonen med regjeringspartiene, og vil illustrere det hele med et bilde av Siv Jensen fra valgnatta i denne berømte leppestiftkjolen. Mm, mm. Det gikk jo ikke helt etter planen. I stedet for å trykke et bilde av Siv Jensen, så trykket de et bilde av Bjarte Hjelmeland, hvor han parodierer Siv Jensen, riktig nok, i Siv Jensens kjole. Ja. Og ganske lik ellers. Det var hårfargen som egentlig avslørende. I hvert fall når du ser bildet på litt sånn lang avstand, så det ikke så forskjell. Men jeg tror nok Bjarte den som tar dette mest ille opp. Og bli kalt Siv Jensen i min lokalavis, Romerikes Blad, tror jeg. Jeg tror det. Det virket ikke som om noen andre egentlig brydde seg så veldig om det greiene her. Wow, feil bilde. Ja. Men jeg tror Bjarte vrir seg. Han sikkert nede i Florida nå og får høre dette og synes dette Hva det dere sier? Jeg tror folk at jeg er Siv Jensen. Jeg tror han synes det verst. Men kan det ikke også tas som et kompliment? For hvem? At du faktisk gjør en så god parodi at folk tror du er henne? Eller? Nei, nå kjenner du hvor jeg er Bjarte godt, så vi vet at det synes ikke han noe kompliment, tror jeg. Men altså, han ser jo fin ut i den kjolen. Det, ja, ja. Ja, de har veldig like ben, både han og Siv. Det ligner veldig, er det synes jeg kompliment? Da. Du har sånn Siv Jensen der. Siv Jensen-ben. Vær så god. Men det at du vet at de har like ben, altså, betyr det at du altså, også før dette bildet har studert bena til Siv Jensen inngående? Eller Bjørtesiden, for den saks skyld. Nei, noen ganger så kjeder man seg litt på nettet, vet du. Så må man søke opp noe ben. Jeg tror vi hopper videre til neste. Sitter du seriøst og leter på nettet etter folk som har like ben? Bjarte Hjelmeland sine ben. Det er jeg leter etter. Hvordan står det til med de beina? Hvor er jeg på i dag? Har det vært noen utvikling de siste året? Nei, det blir mer med Siv Jensen da, på de beina. Trivelse høye eller er det du prøver å si? Ja, ja. Men hvem gjør ikke det? Det er flere av oss. En dårlig nyhet, i hvert fall for meg, jeg vet ikke med dere, men nå meldes det at rumpetaska er tilbake i motebildet. For en ting er rumpetaske på tur. På skitur, det, ja. Det må jeg lov. Det er greit. Ja. Men nå går da også både Karl Lagerfeldt og Vogue ut og sier velkommen til rumpetaske. Hvordan forholder dere til det? Nei, jeg vet jo om et helt fylke som setter veldig trønderne, synes jo dette her er veldig stas, tror jeg. Mm. De har jo, hvis vi nå bare får inn bolebukse også, så det er bolebukse og rumpetaske, så føler trønderne seg at de føler at nå har vi klart det. Nå har vi fått det som vi vil. Så jeg skal være forsiktig, jeg skal opp til Trondheim etterpå, men jeg tror de setter veldig pris på at det er moderne igjen. Men det er jo de rumpetaskene, de, ikke for å forsvare rumpetasker. Jo, gjør for all del det. Men de som er inn nå er jo veldig annerledes enn de der ski. Altså for det første så skal man ikke ha de liksom bak eller midt på. Man skal ha de liksom på skrått eller i beltet. De ser veldig annerledes ut da, i lær og med juveler og alt mulig. Jeg har søkt på det også. Henrik Farnli, du vet overraskende mye om ben og rumpetasker. Ja, det er. Sånn går det. Sånn er det å være 23 i Norge. Men kunne du tenkt deg å gå på byen med rumpetaske? Nei, det kunne jeg ikke tenkt meg. Selv om jeg på en måte snakker litt pent om det, så kunne jeg aldri tenkt meg å gå med rumpetaske, hverken alene hjemme eller på byen. Jeg kjenner at jeg ikke helt tror på han. Nei. Når du snakker så varmt for rumpetaske først, det blir veldig flott i lær, og du får det med glitter. Da. Og så etterpå sier jeg at Nick, det er veldig, veldig motstående. Jeg prøver bare å se saken fra en annen side, Tommy. Rumpetasken har jo ikke så mange forekjempere. Men jeg er egentlig litt enig med, for jeg synes rumpetaske, hører rumpetaske, så når du ser de bildene som de nå lanserer når de er på tvers og sånt, så synes jeg ikke det ser så rumpetaske ut da. Så kanskje det de skulle gjort, så det ikke hadde blitt noe bråk helt, da bare kaller det noe nytt. Taske bare? Ja, det er et ganske fælt ord det også. Har du sett den nye læretaska mi, Berit? Ta med taska når du kommer, Berit!
Men jeg skjønner ikke hvorfor. For det er jo ikke sånn at, at dette er et bruksområde hvor vi ikke har produkter. Altså å ha noe over skulderen til å putte ting i, det finnes jo i mange varianter. Du tenker på vesker? Ja! Ja. Nei, det er jo litt sånn, det er jo blitt, jeg tror nesten det er mer for gutta egentlig. Damene har jo de veskene sine. Men, ja, og så er det jo noe kanskje med at det er litt mer behagelig, at det er tykkere rem, og ikke de der syltynne veskeremmene, som jeg har hørt kan være ganske vonde da. 5 minutter ut i den podcasten så har du også, du kan alt om mannebein. Du digger rumpetasker, og du vet at veske gnager. Ja, jeg vet mye om, om det. Vet mye om mye, da. Og tilfeldigvis så ble det ganske mye dameting på radar. Helt tilfeldig. Ja, ja, det er ikke jeg som har valgt de temaene. Selv om jeg hadde valgt det. Vi kan hoppe videre, Henrik, ja, ja. For din skyld. Og her er det ikke sikkert du har like mye inngående kunnskap, for vi skal kjapt innom pensjonister. En gruppe pensjonister fra mange forskjellige land, deriblant Norge, som satt i ro og fred og spilte bridge i Thailand, men så stormet politiet lokale. Bridge har altså blitt den nye gangster-hobbyen. Tenk deg, hvor kult for barnebarna hans da, tenkte jeg. Det er råkult. Nei, du besteforeldre. Nei, vet du, besteforeldre. De er... Det er bare sånn at jeg ble lagt i bakken og... De bare spiller bridge på sånne hemmelige klubber, og det er jo en kul greie, hvis det er det du har, ja, som er kriminellt. Jeg har vært med mine besteforeldre og sett på, da. Jeg var ikke med, men jeg fikk være med. Og da skulle jeg ønske at politiet hadde stormet hele stedet, for det var veldig kjedelig. Så lenge de ikke tok rumpetaska di. Ja, den må de holde seg unna. Og det har politiet lært etter 1996. Men ta oss og se på bena til de pensjonistene neste gang, hvis du kjeder deg. Alle har ben som Siv Jensen eller Bjarte Hjelmeland. Nei, men det er, jeg synes jo det er noe snasent over den der arrestasjonen der, det synes jeg. Du legger liksom en bunch gamle stakkars sjeler i bakken fordi de spiller bridge. Da, det er et land jeg kanskje kan vurdere å flytte til, for da har de ikke mye kriminalitet. Hvis det er det du ser. Dette. Ja. Det er, da vet men det er vel noe annet som er innblandet her. De ble vel ikke stormet fordi de spilte bridge? Nei, nå fikk de jo lov til å spille videre. Det spillet de hadde cirka en time igjen av det spillet de holdt på med, og da satt politiet pent og ventet. Men de ble arrestert og slapp ut mot kausjonen. I alle dager. Så viste det seg da, helt tilfeldig og heldigvis, at en av de som ble pågrepet, en kvinne fra Bangkok, hun hadde veldig gode kontakter, kjente blant andre innenriksministeren. Så derfor gikk det bra. Kunne gått langt verre. Ja, hun har sikkert blitt tatt før, hun. She knows the drill. Det er... En telefon, så er det en telefon. Det er hun bridge-guri her igjen. Nå er hun her og planer. Det er jo ikke første gangen, sikkert. Hun som henger med alle de gamle folka, som blir arrestert hele tiden. Fra pensjonister i Thailand til fortvilte TV-seere her hjemme. Ja. Det er også sånn at 1 million nordmenn har mistet 13 Discovery-kanaler. Mm. Denne krangeren mellom Telenor-eide Kanal Digital og Discovery, som jo da blant annet har TV-kanalen TV Norge. Ja. Mm. Svarte skjermer og baluba. Rett og slett baluba. Det er det første som slår meg, jeg synes det er litt sånn barnslig. Måten de krangler på. Mm. Altså, man kan godt si at vi er ikke kommet til enighet, men det er liksom sånn, de begynner å snakke om kaffekopper, og jeg mener det liksom er en regning på 300 millioner kroner, så synes jeg det er ganske drøyt å begynne å snakke om kaffekopper. Det er liksom som, hvis banken skal ringe til meg og si, nei, vet du, jeg skylder det bare 11 bygg, det er liksom, det er liksom veldig sånn rar. Jeg gjør om på hele... Ja, det er sånn, hæ? Hva synes dere kravet vårt på en kaffekopp er for drøyt? Ja, det er en kaffekopp per 1,5 million som ser på. Men det er jo trist da, at det ikke kommer til enighet. Ja. Det, er jo, det rammer jo oss, stakkars seere. Ja. Men hvem kommer best eller dårligst ut av dette? Kanal Digital eller TV-kanalene? Nei, men TV-kanalene er jo mye mer sånn direkte. Det kjenner vi til. Vi vet hva TV Norge er. Vi vet hvilke programmer. Sånn. Kanal Digital er liksom bare noen sånne kjipe gutter i dress, liksom, som du ikke har noe sånn... nei, får jeg ta Gett eller ta Riksted? Altså, du har ikke det forhold, men jeg tenker liksom sånn... du har Ylvis-gutta, som jeg så nå på tirsdag, for eksempel, som hadde da
tilbudt, og så hadde storskjerm ute, og det kom ingen, for folk får ikke greie på det. Og jeg tenker på alle disse fantastiske kollegaene våre som lager veldig mye bra TV. De blir jo rammet ved at ingen ser på det. Så da, ja, kanskje Ylvis begynner med podcast, og det er at det blir løsningen da. Så du heier på TV-kanalene? Ja, jeg heier på, for det er sånn som jeg har forstått det, så synes jeg det er litt sånn gamle, gode Telenor-monopolisten som opptrer, og det er ingen som betaler så lite som de, og, men de vet liksom, ja, men enten så får vi det gratis, eller så får du ikke sende. De er veldig sånn, ja, og jeg liker ikke sånt da. Og jeg tror den store vinneren her, tror jeg, er de andre kanalene. Altså TV3 og NRK og alt. Fordi nå er plutselig TVNorge var borte. Og alle som har Kanal Digital må jo se på et eller annet. Fordi det er jo, de må jo det, de har TV og de har barn og de kjører hele den stilen her da. Så da begynner de kanskje å se mer på TV3 og de andre kanalene. Så vi får se da, om TVNorge merker noe kjipt ut av det greiene her. Merker noe kjipt ut av det greiene her, det er en veldig rar setning. Merket jeg etter at jeg sa det. Men etter å snakke om ben og tasker, så synes jeg ikke det var noe. Ikke sant. Ikke tenk på det, Henrik. Nå snakker jeg bare feil. Jeg snakker ikke om feil ting. Jeg bare, ordene kommer feil ut av min munn. Hyggelig. Nei, jeg synes det er en veldig teit greie i 2016 at de ikke skal kunne komme til enighet. Og Telenor har jo ikke betalt en krone mer for den avtalen de siste 12 årene, eller hva det var for noe. Og da synes jeg, fordi TVNorge er jo, som den ene kanalen, er jo ekstremt flinke til å satse på nye programmer, satse på nye folk. Og det er klart å utvikle alle de tingene koster jo til siden og sist veldig mye penger da. Og da må alle være med å bidra. Det er fellesskap. Bank i bordet. Bank i bordet. Enig. Da er det vedtatt. Da blir det sånn. Jeg bare merket at du hadde så mye mer å si om det enn meg. Ja, jeg bare sa noen setninger som ikke ga mening, og så satt jeg og nikket resten av turen. Vi kan godt få inn noen ben eller noe sånt i denne saken også, hvis du vil, Henrik. Jeg synes TVNorge har for lite ben. Ja. TVNorge-sjef, få litt mer ben inn i det du driver med. Var det ikke de som prøvde seg på den nakendatingen? Det var det. Var det, ja. Ja. Det ble mye for mye ben. Det ble for mye ben, ja. Ja. Det blir liksom ben. Det er bare ben overalt. Det var varm. Bare ben. Ben? Og både to og tre ben. Ja, bare ben. Vi vedtok, heia TV-kanaler, en som antageligvis ikke ville godtatt det vedtaket. Det er jo ikke en podcast i disse tider uten prat om Donald Trump. Nå er han jo sint igjen. Nå godtar han ikke valgresultatet i Iowa. Mener rett og slett at Ted Cruz har juksa. Ja. Litt barnslig det også. Dette er seilig opp som bare, også den boka med Trump-sitater, den kommer til å bli en bestselger. Men det er, jeg tenker jo, hvis man drar det her helt tilbake, det er jo kun i USA det her er mulig. Og hele verden må jo se det her, hvor en fyr som heter Donald med hentesveis er en seriøs utfordrer til å ta over verdens viktigste jobb, det er jo helt drøyt. Det er jo det. Donald Trump er jo på en måte, jeg er jo halvt kanadisk og har bodd mye i Kanada. Og det har jo, vi har jo ristet på hodet til mange av presidentene i USA. Men dette tar kaka. Dette her er ekstremt. Dette her, Donald Trump er liksom sånn der, alle i verden når de tenker på liksom de verste sidene ved USA, så er liksom Donald Trump en manifestasjon av alle de fordommene og alt det dritet man tenker på. Når man tenker på USA, han er arrogant, han er feig, han sier en ting, gjør noe annet, han er tjukk, han er oppblåst, han er tan, han har brukt plastisk kirurgi, han er rasistisk, han har stygge ben, han har ikke rumpetaske, og han er bare liksom det verste. Han har rumpetaske på hodet. Han er en rumpetaske i trynet sitt. Men det som er gøy da, er jo at når nå folk skal begynne å angripe han, så synes jeg de andre også begynner å komme opp litt på hans nivå. Mm. For det som var det herlige sitatet denne uka her, det var jo han Cruz sier jo at vi må ikke la han der få makta. Hvis han får makta, så kommer han til å bombe Danmark. Det er det han sier i talen. Danmark. Han bare tar det ut av løse lufta. Ja, dere kan jo ikke la han bli president. Hvis han blir president, så kommer han til å bombe Danmark. Det synes jeg er så utrolig. I store USA, så er det sånn, vi må finne et land han kan bombe. Skal vi ta Danmark da? Skal vi jo ta Danmark? Men tror du de i det hele tatt vet hva Danmark er? Nei, overhovedet ikke. Nei. Jeg tror det er bare en sånn de slenger ut. Jeg tror han prøver å briefe. Ja. Ja.
De har hørt at det er et område oppe i nord der. Ja. Det er Skandinavia. Ja, det tar vi. Han prøver å, Cruise prøver å imponere velgerne ved å si Danmark. Så er det sånn, det har jeg ikke hørt om. Han er smart, han. Men tror du det er avskrekkende? Tror du det er veldig mange av disse her utrolig enkle konservative amerikanerne som tenker, å nei, da Danmark, nei, det går ikke, nei, da... da nei, nei, nei. Altså, han sagt Tyskland, ja, men bombe Danmark, det kan vi ikke gå om på. Nei, nei, ikke sant? Og det er jo ingen kommer til at det er et argument. Ikke det hele tatt, fordi altså, Donald har jo... Det går jo ikke an å krangle med at de skal gjøre USA great again. Det er ingen som kan si, nei, det skal vi ikke gjøre. Nei. Og det er bare, det er så dust at det er hele greia til Donald Trump. Bare, we're gonna make America great again. Det går ikke an å si noe imot det. Nei, det vil vi ikke. Da er det jo, da er du idiot da. Så det er bare, han har funnet et smutthull i USA. I amerikansk politikk. Men hva skal vi tro? Altså, kan denne mannen bli president? Det verste er at i USA, altså vi har jo hatt en B-skuespiller som ble valgt, og det er ikke så mange år siden Reagan liksom kom inn med løskruttpistol og vant valget. Det som er trist er jo at det ser ut for oss som er oppegående europeere, skandinavere, at denne Bernie Sanders, som faktisk virker til å være den mest fornuftige, han, det er ikke, han er jo, han er for, det er for, han er litt sånn, nei, jeg vil ikke at folk skal, jeg vil at det skal være mer like til noen, og da blir folk, nei, det kan vi ikke, nei, han må ut. That's communism. Ja, det er, særlig rike skal få dele, nei, det er jo, så det synes jeg er det triste valget, men jeg tror faktisk at, eller jeg velger å håpe og tro at det er for drøyt med Donald, til at det kan gå helt fram. Hva tror du om Hillary? Det verste er at jeg hadde egentlig vært litt positiv til henne i utgangspunktet, men så synes jeg fan, hun fremstår som er F.I. Mer og mer. Jeg synes hun virker som en... En fit? Ja. Det som er real fitte, da. Jeg synes hun virker sånn. Jeg synes hun fremstår mer og mer som bare er drittkjæring, som gjør masse sånne der mørkleggingsgreier, og står og er utrolig usympatisk. Jeg kan ikke skjønne de som er hennes rådgivere. Jeg tror det er viktig, Hillary, at du i dag i hvert fall fremstår litt positiv og litt glad. Men hun er litt sånn... Du kan ikke gå til valg fordi alle syns synd på deg, fordi mannen din var utro for 20 år siden. Det tror ikke det holder, da. Hvordan er beina til Hillary Clinton? Nei, jeg har ikke sett dem. De er veldig like Siv, faktisk. Siv og Hillary har veldig lik kropp. Ja, de har det. Ja. Dette har du sett på. Dette får jeg med meg. Kroppen er mer min greie. Helhet? Så, helheten, ja. Ja. Så, nei, men hun fremstår litt som sånn der... Nei, når du snakker kropp, så, hun har jo sånn Gro Harlem, Siv Jensen. Robust. Ja, stout. Ja. Og du, litt sånn bitter. Bitter kropp? Ja, du har sånn bitter kropp. Hun har ikke så mye annet. Og, nei, men jeg er smart, og jeg kan bli president. Det er det siste, liksom. Så ja, jeg har lagt merke til kroppen. Men hadde det ikke vært gøy om vi i vår levetid fikk oppleve både den første svarte og den første kvinnelige amerikanske presidenten? Jo, men jeg synes ikke det... Hvis vi skal tenke litt på oss selv. Jeg synes ikke det skal være førende, da. Synes du ikke det? Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes det skulle vært, hvis det er en bra kvinne, så synes jeg det er helt fantastisk historisk. Så vær så nøy på det, du, da. Ja, jeg føler liksom at jeg var jo veldig for når Obama og var veldig change og hele pakka. Jeg føler meg egentlig litt sånn, som om vi i Norge har noe vi skulle sagt, men jeg føler meg litt sånn skuffa da. Jeg føler liksom, han startet omtrent med å få fredsprisen, og så har det liksom ikke, det har ikke skjedd så mye av de tingene som han hadde håpet på. Og du ser jo det å være president, det er utrolig tøft. Han har jo bare vært 8 år. Det ser ut som han det er 40 år siden han ble valgt. Ja, ja, ja. Alt er grått og skrunka. Og tenk deg da Hillary da. Eller Donald. Med hentesveis. Ja, han, Donald Trump kommer til å... Men hvis Donald Trump blir president, så kommer det til å være et attentat. Ja, jeg er helt sikker på. Hvis ikke noen andre gjør det, så... Så tar du på deg denne. Så er du villig til å... Nei, det er bare... Det er ganske farlig. Du vet at det blir kringkastet. Det blir det. Ja. Jeg tar og dreper Donald Trump. Det. Nei, men det sa jeg aldri. Jeg sa bare... Jeg bare ga meg et hint til noe. Nei, men jeg tror... Altså, han er en såpass ødeleggende kraft at jeg tror både folk på høyresiden og venstresiden, hvis han blir president, så går det kanskje et par måneder, og så er det sånn, ok,
Dette var morsomt som en prank til det amerikanske folk, og nå må noen gi han en kule i huet. Og men, akkurat det er grunnen, er egentlig grunn god nok borti vi sa til at den kan faktisk bli valgt. Ja. Det er virker så drøyt, så at det er... Nei, det er... Men jeg må jo ærlig innrømme at jeg ganske lenge trodde det var nettopp det. Ja. Altså en prank. Ja, ja. At han en dag skulle si, haha, tulla. En dyr prank. Jo, men det har han jo råd til. Ja. Hvis noen skulle gjøre det, så var det jo han. Jeg er fortsatt ikke helt sikker. Nei. Nei, du sier noe der. Vi får håpe at det bare er en prank. Eller at det er en ny TV-innspilling. En ny, sånn, ny versjon av The Apprentice. Ja. Han bare, blir president, sparker alle. Hele regjeringen og alle. Så er det bare han. Ja, det er skummelt. Det er tredje verdenskrig. Hvis han har full kontroll på alt, altså hele USA, kan gjøre akkurat hva han vil. Og du vet at det første han gjør er å bombe Danmark. Det er veldig nærme Norge, liksom. Det er veldig nærme Norge. Jeg synes det er skummelt. Men hva har Danmark egentlig gjort for oss? Nei, vi er videre til neste. Er det noe du har lyst til å ta opp med Danmark? Når nei, du først er i gang? Jeg har ikke noe. Jeg liker Danmark, har vært der opp til flere ganger. Flott land, flatt, sykler. Dere har en kul greie. Gående. Ja, nå begynte jeg å tenke litt mer over det du sa, Tommy. Altså, vi sitter altså her med en kanadier som nå har kringkastet at han er villig til å begå attentat. Tatt mot Donald Trump? Ja. Ja, ikke offisielt. Ikke... Skal vi på et eller annet vis fraskrive oss alt ansvar, sånn at vi i hvert fall ikke... Jeg har ikke... Nei. Jeg kan ikke... Jeg kan vi kjenner være... jo egentlig ikke, Henrik. Nei, jeg kan være med å betale for at du gjør det, men jeg vil ikke være en del av det. Det er... Ja, men da har vi en avtale. Gi meg 10 spenn, så skal jeg gjøre det. Og hvis, Henrik, hvis du går i kort skjørt og har på deg rumpetask når du gjør det, så skal du få en tir av meg. I kjolen, nå virker jeg som den sykeste fyren. Går ut og skyter ikke nå, presidentkandidater ikke i kjolen. Ikke nå virker jeg som den sykeste fyren. Det har skjedd for mange minutter siden. Ja, men herregud da, de har jo like bein. Hva er det? Hvorfor? Jeg så jo på bildet du sendte meg. Jo. Da virker jeg som... Og det som er bra, hvis du har lagt merke til i løpet av denne podcasten, så har vi altså klart oss å forme denne gutten fra å si ben til bein. Ja. Og bare der er det jo... Det er deilig å se med ungdommen at du har muligheten til å fortsatt forme det, da. Det er, så det synes jeg er veldig deilig. En slags oppdragende Tommy Steine der også. Ja. Tusen takk, Tommy. Avslutningsvis, Henrik, hvem er ukens latterligste person eller sak? Åh, ukens latterligste person synes jeg faktisk er Lars Arne Nilsen. Brann sin trener, som ble påkjørt imens han solte seg. Og det, altså... Det er latterliggjort han. Ja, men jeg synes hele den saken er veldig rar, fordi det er så diffust. Det er snakk om, ja, det var en ulykke involverende en bil. Som rygget på han. Ja. Men jeg, i hvert fall ikke noen av de artiklene jeg har lest, så har det ikke liksom fortalt hvor er det han ligger. Ligger han ved stranda? Eller ligger han midt i veien? Hvor er det... Altså, det går an å bli påkjørt mens man soler seg uten at det er nødvendigvis bilisten sin feil. Lå han under en bil? Dette er sånne info-ting jeg har lyst til å lese, da, når jeg leser en artikkel. Så du vil gjerne at avisen trykker skademeldingen, rett og slett? Nei, altså, jeg vil gjerne vite om hvem sin feil det er, og er det ikke det som er poenget med media? At man skal vite hvem man skal bli sint på? Og akkurat nå så er jeg sint på han, fordi han har ikke fortalt meg hvordan dette har skjedd, og da blir jeg usikker, ikke sant? Driver Brann og soler seg i gata? Er det sånn de skal vinne flere kamper? Eller er det en måte for Brann å få oppmerksomhet på, tenker jeg bare. Ikke sant? Det er, og så var han jo heldig å velge samme uke hvor Espen Ekbo faktisk var en ekte bilulykke. Ja, ja. Så det er jo... Nei, jeg ble rygget på i Florida. Det er litt sånn... Jeg er enig, det er litt størselig. Størselig sak. Ja, og det sto jo også at han hadde faktisk hjulspor over brystkassen. Mm. Det er... Så da har han jo også ligget netto. Det er jo drøyt. Ja, da har han jo ikke bare blitt påkjørt, han har blitt overkjørt. Ja, ja. Men om du legger deg naken bak en bil, selvfølgelig så kommer jo de amerikanerne til å få sjokk og tenke, hva fader er det her? Og så kjører de over deg. Du kan ikke ligge naken i gata og forvente at du skal bli behandlet med respekt. Jeg tror dette, han lå på stranden, det stod jeg. Jeg tror dette her er en sånn her Baywatch-bil. Så med å lage alt det styret om at jeg får litt vondt i brystet, så var det to som drukna, for de var jo egentlig på utrykning. Jeg tror det er noe sånt nå. Ikke sant? Ja.
Så... Men det er det ingen som skriver om. Nei, for det er ikke så... Ja, de gjør det sikkert i USA. Der skriver de ikke well, the coach of brand. Det... Was driven over because yeah. he was naked, lying yeah. in the street. In the parking lot. han er så hvit at... Vet du hva? Jeg ligger sola meg litt lenger bak her. Det er det han har gjort. Gikk i ett med den hvite streken. Jeg liker ikke den stranden. Det er så for, den sanden. Altså, det, å, jeg legger meg her på asfalten, ok? Så, og så har han lagt seg rett og slett på parking latten. Ja, ikke sant. Det er egentlig hans egen. Så det, jeg synes det er lattelig. Det er din latteligste. Det er min latteligste artikkel som jeg skrev denne uka her. Lars Arne Nilsen, skjerp deg. Ja. Tommy, hvem vil du kaste inn som ukas latteligste? Nå har jeg gått fra ukens til ukas, og tilbake til ukens, og så tilbake til ukas igjen. Ja, du vet hvem du snakker med. Jeg prøver å tilpasse meg. Nei, jeg vil jo tilbake til Kanal Digital og TV Norge. Jeg synes Kanal Digital slash Telenor er ukas latterligste. At man i 2016 fremdeles skal ri monopolistenes hest, det synes jeg er helt latterlig. Så jeg synes Kanal Digital skal skjerpe seg. Få opp disse skjermene igjen, så folk kan se på ordentlig TV som Discovery lager. Og da bør kanskje det første innslaget de viser, når de er tilbake i alle kanaldigitalkundenes hjem, en reportasje hvor brandtreneren forklarer hva som faktisk skjedde. Da er alle fornøyd, er vi. Ja, og hvis vi da kan få vite at regningen i bugg, det er det, ikke i kaffekopper, men i bugg. Eller i Lars Arne Nilsen. For regningen betalt i han. Antall han. Antall Lars Arne Nilsen. En påkjørt Lars Arne er halvparten. Det er som en kroning og en 50-øring. Ja. Nei, det synes jeg var et godt forslag. Nå mistet du meg. Nei, jeg mistet meg selv. Da. Jeg vet ikke hvor jeg er engang. Henrik og Tommy, dette har vært hyggelig. God tur til Trondheim. Tusen takk. Gå forsiktig i gatene. Du har ikke vært helt raus med trønderne her i dag. Jeg bare synes at det er gøy for dem, og det står jeg for. Bra. God tur. Henrik, hold deg unna USA en stund. Og ben. og ben. Jeg skal holde meg unna ben og USA. Takk for at dere var med. Takk for at dere kom. Vi ses og høres om en uke. Ha det bra.